Han sier jo selv at han er en enkel gutt fra Rjukan, sier han. Ferdig med det. Mange har hørt om to ting. Kon-Tiki-ekspedisjonen. Da ville hørt om tungtvannsaksjonen under krigen. Og det er én mann i verden som var med på begge deler, og det er Knut Haugland. Det er første gangen Knut Haugland selv forteller, og han har fremdeles den dag i dag dårlig samvittighet for at han da skøt fiender. At han skøt representanter for det samme Gestapo som nylig har arrestert og torturert bror hans, Ottar, på det verste. Du føler virkelig privilegiert som forfatter og skribent at du får lov å bli med og gjenoppleve et sånt liv. Verden er drita lei av krig og vold og elendighet, så kommer det da seks unge menn som vil så å si beseire Stillehavet. Og de fleiper allerede med da, på et tidlig tidspunkt, om at Knut Haugland skal bli med. Her snakker du da om den nærmeste kollegaen og medarbeideren til Thor Heyerdahl. De viktigste kildene mine er Knut sine egne kilder. Altså det er de rapportene han fortløpende skrev under krigen, og det er dagboka han skrev ifra Kon-Tiki-ekspedisjonen. Jeg har bodd hjemme hos Knut og Ingeborg, som kona heter. Knut er nok stolt og glad over alle utmerkingene sine, men de henger ikke på veggen. Det er ikke noe nøling, vi går rett på handling i første setning.